norske politikere som går rundt og går ut og sier at alle narkomane har begynt med hasj. Så altså, da sier du også at alle har blandet hasj med tobakk. Mm. Så alle begynner med tobakk. Ja. Men det, ja. Det... Men er det en liten sånn snev av sannhet i det type at det faktisk lett rus avler tyngre rus? Er det så på en måte, er det noen som... Jeg har jo sagt åpen podcasten mange ganger at på et eller annet tidspunkt skal jeg prøve opp. En gang på et eller annet tidspunkt kommer jeg sikkert å prøve det sted. Men jeg har jo knapt røkt en sigarett hele mitt liv. Og så blir lytterne sure for det. Men du må slutte å prate om det, for du må bare gjennomføre det, og så holde kjeft, og så bare komme og prate om det etterpå. Så, men, sånn det, og det ser jeg for meg sånn type, hvis jeg får sans for sopp, test ut LSD, og så har jeg så på en måte, jeg så en jævlig bra dokumentar på Netflix faktisk tidligere uka, på en måte, om, som var delt inn i 4 episoder, det var vel LSD. Men det er jo ikke avhengighet, så, det du snakker om har ikke høy avhengighetsgrad. Men det jeg tenker på en måte er litt sånn, nysgjerrigheten i det, for min egen del, på en måte, nå har jeg prøvd ut det. Mm. Ok, men hva er det neste? Altså, på en måte, ecstasy, jeg må jo nesten teste ut det, siden jeg tester ut de andre tingene, for liksom å se på en måte effekten ut av det. Og jeg er en veldig nysgjerrig person, og blir bare mer og mer nysgjerrig jo eldre jeg blir. Så for meg ville det vært et slags stigespill, på en måte sånn nesten, hva er de forskjellige tingene, og hvordan fungerer det? Og det, på en måte, det er jo en slags sånn, på en måte, gateway, eller sånn nysgjerrighetsstige der, at på en måte, hvordan kan du få et enda mer kick av det forrige du prøvde? Ja, men gateway-teorien er jo sånn at du ender opp med å ta heroin sprøyten i armen, liksom. Og det, ja. at liksom... Det er endestasjonen. Ja, og du leter etter... Eller liksom... Jeg skal prøve ut det, jo. Ja, ja, sant. Det er bare å kjøre på. Ja, ikke sant? Det, alt er lov. Ja, altså, det er legalisert nå. Nei, men... Det, man må jo skille litt liksom, sånn avhengighets... Behovet for å ha en avhengighet, da, eller liksom for å være avhengig av noe. De som, jeg tror at veldig mange av de som har tunge rusproblemer som de ikke kommer seg ut av, så er det masse traumer som gjør det vanskelig. Eller liksom, jeg har jo ikke de traumene, så for meg blir det litt vanskelig å si hvorfor folk gjør det de gjør, liksom. Men ja. Hva er striden kjerne her da, sånn helt i bånd? Er det det at man på den ene siden er det for hvis man eksponerer opp fullt opp, at det flere blir eksponert for type milde narkotika som ikke nødvendigvis er avhengighetsdannende, så vil vi da ha et større volym av mennesker som potensielt også kan rote seg bort i verre ting, at vi da både vi hjelper på et sett og vis da de tyngste brukerne, som på en måte at vi kan gjøre det gjennom medisin og regulere og den type ting, men samtidig så er liksom baksiden da at vi eksponerer opp for flere kan eksperimentere og teste ut og havne ut på. At vi får da på en måte at det er vanskeligere å for eksempel forhindre liksom at tenåringer eksperimenterer med for tidlig før liksom hjernen er utviklet og den type ting, da, som er også en sånn bekymring for mye av det. Mm. Ja, jeg tror at de som er imot en regulering og legalisering, de er jo redd for en sånn økt ungdomsbruk. Jeg tror at det er en veldig... Jeg tror ikke du vil se en veldig stor økt ungdomsbruk. En marginal økning vil du sikkert se. Men du vil også se... Altså... Ja, men hvordan vet vi? Altså, det, ja, det blir jo, har vi liksom, nei, noe å lente oss på der? Sånn type du erfaringer? Du har jo Uruguay, Portugal, Kanada... Men det er liksom forskjellige modeller. Da. Altså noen gjør noen stoffer, noen... Ja. Men dette har jo bare skjedd for sånn... Utenom Portugal, så er jo det ganske nylig de fleste landene, så det er jo liksom ikke en sånn sikker empiri på 3 år eller 4 år eller noe sånt, så alt blir jo litt sånn der... Følet uansett, men det jeg tror som alle bør ta notis av. Det du ser fra Portugal er jo det at overdosetallene går så utrolig langt ned. Så jeg føler liksom at det at du får en
høyere bruk av stoffer som ikke er dødelige, det er jo en grei pris å betale for å for å holde flere folk i livet, liksom. Det er jo liksom overdos. Altså, det var 324 folk som døde i fjor eller i forfjor her i Norge, liksom. Ja, det er jo veldig interessant. Jeg vet ikke hvor mange som døde på veiene, men jeg tror ikke det var så mange. Tenk deg, det er en filosofisk spørsmål som bare sånn fra toppen ut, at hva er samfunnet eller, og menneskeheten mest kjent? Hvem er det vi prøver å hjelpe? Hvem prøver vi å skjerme? Det er jo det, liksom. Det er det. Men hvordan vil du veie dette her da, sånn at hvis du har en... vil du ha hatt en veldig, veldig stor andel av tunge brukere som da egentlig sliter med rus, men da på en måte er beskyttet av et slags system som regulerer bruken, at de kommer aldri til å ta overdose for at de hele tiden er der, og at den gruppen der blir veldig stor med det systemet, kontra prisen av å miste de som tar overdose der. Så vil du tenke, hvis den gruppen der, hvis man setter det opp mot hverandre da, det er jo en sånn umulig sammenligning, at hvis du på en måte skal forhindre flest mulige overdosedødsfall, vil det da innebære at du får en enormt mye større gruppe med tunge misbrukere i den andre enden? Var det forståelig? Jeg skjønte ikke, hvorfor skal det bli så mange flere tunge misbrukere? Nei, altså hvis du får ned tallene av antall overdosedødsfall gjennom å liberalisere og regulere, og da prisen for å liberalisere og regulere vil det også innebære at du får en veldig større gruppe av tunge brukere. Ja, nei, men jeg tror jo ikke det... Tror ikke det blir et resultat av... Hvem er det som sier at... Eller, ja. Jeg tenker hvis man... Jeg har noe forskning på dette. Nei, jeg tenker hvis man liberaliserer og regulerer at du gjør det mer tilgjengelig, så vil det også på en måte da, sånn, etter alt å dømme, så bli et større volym av tunge brukere, men da har man da et system som gjør at man forhindrer at disse overdose dødsfallene, men at det kanskje gruppen av tunge brukere vil bli større da. De vil aldri dø, for de vil alltid på en måte ha tilgang og bli regulert på det, men de vil kanskje sannsynligvis aldri komme ut av det heller, fordi det er, og det er en større gruppe. Så det er bare sånn... Men for meg så er jo målet at folk får verdige liv. Ja, men et verdig liv føler seg definert av at du aldri tar et rusmiddel. Liksom. Folk har jo helt forskjellige behov. Mm. Hvis det er noen som... Ja. Det folk må få hjelp til er å leve verdig liv og bli behandlet som en i samfunnet. En av et optimalt flokken. Samfunn med optimal ruspolitikk og en optimal rusbruk blant befolkningen, vær som på en måte at alle bare nyter det som det ville gjort med alkohol, da, på en måte som, eller når det kalles å bruke alkohol, for så veldig riktig heller, men at man bruker det som skal vi si, folk flest bruker alkohol som en slags nytelsemiddel, som en slags stress relief på sett og vis. Altså er det et skal vi si, liksom, optimalisert ønske rundt rus, at vi bruker liksom, tar marihuana en gang i måneden, eller på en måte en sopp en gang i halvåret, at liksom, det er lov, men det er der man liksom, ønsker at liksom, vi vil jo ikke at folk skal bruke det så mye at det på en måte går ut over deres evne til å på en måte ta vare på seg selv, de rundt seg, levere ting tilbake til samfunnet. Det er jo den biten der man vil unngå, at du ender opp med mennesker som på en måte ikke bidrar til noe, eller greier å bidra til å ta vare på seg selv. Ja. Basically. Ja, hva er det spørsmålet? Jeg sendte bare den over til deg her. Sånn liten, For det er vel tunge bruken som vi kommer til livs her, og på en måte, jeg tror det er vel ingen som på en måte, sånn, er helt fremmed for at hvis i en vakker verden at alle bruker... Men altså, de er et dårlig uttrykk, føler jeg. Tunge brukere? Er de 300 kilo, liksom? Men altså, de tunge brukerne, de har jo... Jeg føler at når vi snakker om det nå, så snakker vi om det som om narkotika er det eneste problemet deres. Mm. Det er jo ikke, altså de har jo alle har jo en helt egen historie her. De er jo et symptom på at samfunnet vårt ikke gir et samhold som er verdt de har jo sine grunner til å
lete etter hjelp i rus. Mm. Og lete etter en eller annen forståelse i rus. Og jeg tror at det er en veldig dårlig idé å straffe og kriminalisere noe som noen føler er hjelpen deres. Eller liksom, altså, det ender bare med å sende de enda lenger vekk fra det riktige sporet, på en måte. Det kan jeg være helt enig i. Altså, ja, at den, For motivasjonen deres må uansett komme innifra, liksom. Mm. Og det ja. Når du blir fortalt at til og med det greiene som gir deg en liten god følelse, er helt, helt uakseptabelt. Og dette vil ikke vi ha. Mm. Dette er det verste. Du tenker ikke målet i seg selv bør være liksom å få flest mulig ut av rusen, gjør at det er vanskelig å kunne operere, skal vi si, i samfunnet, da? For det er jo noen terskler her, på en måte. Liksom. Jo, nei, jeg føler målet må jo være å inkludere folk i samfunnet. Men det blir veldig naivt å tro at alle passer inn i en sånn inn i samme boksen der. Jeg tror det er mange som, jeg tror vi går glipp av veldig mange gode ressurser i folk, mm. med å ha for snevre bokser og båser.